Ja, det er bra det, Elias. Kjøp på! Det er jævlig bra. Kjøp på, kjøp på. Se jævlig sterk ut! Place on men's 55 long. And that leading time on men's 20 elite for Alex Karkas, 70.09. Ollie Johnson, former JK champion, coming through the first radio control in second position, only 43 seconds off the time of Will Gardner. Of course, Ollie now doing a lot of ultra running, taking part in the running events. And obviously proving that he's still got that classic... Go ahead, Kjøpå! Det er bra det, det er ikke lagt inn! Kom igjen! Nå må du stoppå, det er bra! Pass det der! Det var en skikkelig spurte! Kjøpå! Kom, Matt! Kjøp på, Matt! Heia, pappa! Heia, Matt! Heia, pappa! Kjøp på, Matt! Da var vi... Pappa, vi løper veldig fort! Hun bare... Ja. Hvem var det?